hjertelig velkommen til NTNU kveld, og hjertelig velkommen til alle dere som med oss på streamen fra rundt omkring i hele Norge. Vi samlet her i kveld for å høre på foredrag knyttet til krig i klasserommet 1942 og nå. Etter Tysklands okkupasjon av Norge i 1940 var det et mål for Quisling og for partiet hans Nasjonal Samling og regjeringen å nazifisere skolen og norske ungdommer. Lærerne ble i 1942 pålagt medlemskap i det nyopprettede lærersambandet. Lærerne organiserte massiv motstand mot okkupantstyrets nyordning. Et klart flertall meldte seg ut av lærersambandet, noe som førte til at 1100 lærere ble arrestert, og ca. 500 av dem ble deportert til tvangsarbeid i Kirkenes. Læreraksjonen i 1942 påførte Vidkun Quisling og Nasjonal Samling et tidlig og særdeles viktig nederlag. Den 15. april i forrige uke, da var det 80 år siden båten DS Skjærstad dro fra Trondheim med disse 500 lærerne, som ble deportert til tvangsarbeid i Kirkenes. Fangeskipet var fremme den 28. april. Hva kan dagens skole lære av lærernes verdikamp i 1942? Har vi parallelle utfordringer i dagens samfunn? Hva består i så fall de av? Vi har en programendring i kveld. Foredragsholder Martin Sjøen har dessverre måttet melde forfall, men vi har fått med oss to nye foredragsholdere som stiller på svært kort varsel. Så programmet starter med Nils Edvard Nåstad, som innleder med hendelsene i 1942. Han etterfølges av Unni Eikeseth. Hun har innspill til dagens situasjon. Deretter møter vi Gunnar Grut, som tar for seg noen av dagens utfordringer lærerne møter i skolen. Nils Nåstad vil gi oss et tilbakeblikk på hva som skjedde i 1942 og betydningen av det. Han har lang erfaring som lærer i videregående skole og har vært førsteamanuensis ved både NTNU og Luftkrigsskolen, hvor han forsket på kritisk analyse ved bruk av luftmakt i krig, men også på hvordan vi bruker historien etter hendelsene. Nåstad har gitt ut en rekke bøker og artikler, blant annet lærebok i historiedidaktikk sammen med Lise Kvande. Vær så god, Nils. Scenen er din. Ja, takk og takk. God kveld alle sammen. De av oss som har noen år i skolen, vi har opplevd ganske mange å bli utfordret av elever på legitimiteten vår. Hva slags rett har du til å lære meg nynorsk? Og tvinge meg til å lese. Hva slags rett har du til å sette anmerkning på meg? Og så videre sånn. Og da må vi jo ta vedkommende på alvor. Henvis til lov og forskrifter. Og understreke at det hele kommer faktisk fra Stortinget. Vi har den folkevalgte makta i ryggen. Det er vår legitimitet. Og hvis det viser seg at det vi driver med ikke er hjemla, så er det vi holder på med illegalt og skal opphøre. Det er ikke vanskelig å regne. Så kan vi jo snu på mynten og si, hva står det på andre siden da? Hvis det er slik at makta dekker oss, gir oss ryggdekning, har vi da plikt til å adlyde makta til enhver tid? Skal vi gjøre alt som vi blir bedt om? Og for den gjengen jeg skal snakke om nå, lærerne i 42, så var det veldig greit, det skulle de ikke. For makta var, som lærerne, så da, illegalt. Illegal. Hvem var lærerne i mellomkrigstida? Hva slags folk var det egentlig vi snakker om her nå? Så liksom lett for å se for deg, mellomkrigstidas lærere, dårlig utdannet, slitt, blankslitt rest eller lagerfrakk, kjole helt opp til halsen og hårknute. Det var jo ikke det. Det er jo venstrestatens lærere vi snakker om. En del av dem som ble arrestert hadde vært med fra 1905. De husker det nye Norge. Enda flere husker 1913, hvor vi endelig fikk stemmerett.
Før 1907 så var alle kirke- og undervisningsministerne på en nær prester, presteutdannet. Etter 1907 og frem til 1940 var langt over halvparten lærere. Jørgen Løvland var lærer. Vi snakker om venstresaten. Det er lærerstaten. Det er lærerstaten nazistene nå angriper. Og vi vet nazistene hadde jo mange sånne fine stevner. De kunne bruke Stikstad var en fin plass å ha Stiklestad og en fin plass å ha stevne. Hafrsfjord var fint. Harald Hårfagre. Og et par plasser i Vestfold hvor de grov ut vikingerskip var fint. Men Eidsvoll kunne de ikke bruke. For det var demokrati og 17. mai. Og nå tørner de sammen med dem i bygda som tradisjonelt har den største 17. mai-sløyfa. Og du skal få se, heter det jeg viser av Øystein Sunde, hvem du ypper deg med. Du skal få se det. Men jeg lar det hele her stå som spørsmål her. For vi er jo heller ikke så veldig lett å lede bestandig. Du skal inn i et nytt lærerlag. Du skal gjøre ungdommen skikket til å virke innenfor det nasjonalsosialistiske samfunnet. Og det er jo en innsikt som vi kan være enige med. Skal vi endre samfunnet, så må vi ta tak i skolen. Hvis endringen skal bli dyp og vedvarende, det er der det ligger. Og det betyr også, som jeg skrev her, det å være lærer er dypt politisk. Enten vi liker det eller ikke, det betyr ikke at det er dypt partipolitisk. Men det er dypt politisk. Så det er ganske enkelt. De vil ikke. De nekter. Og det er planlegges. Hvordan skal vi gjøre dette her? Hvordan skal vi aksjonere mot makta? De lager seg en komité som møtes i Oslo for å se på bruk av skolefilm i skolen. Et konspirativt anslag. Det er bare såpass fornuftig at de skriver referater. Sikkert at de kan ha med seg hvis de blir stoppet. Lærerlaget, Lærerinneforbundet, Lektorlaget, de høyere skoler. Det vedtas åpen strid. Det skal ikke være vente å se. Det er jo mange som har prøvd å endre skolen, og så sier læreren ja da, ja da. Og så skjer det ikke så mye. Det er jo velkjent. Alle lærerom har en lærer som sier at min praksis passer til enhver læreplan. Men her er det dypere. De har et møte den 14. februar, hvor det utformes et skriv som skal ut til alle lærere, og aksjonsdagen skal være 20. februar. Hvordan fikk de til det? Jeg kan ta et par av dere ansiktene etter hvert. Jeg bare tok med Olav Hoprekstein, en av dem som var med i skolefilmkomiteen. Jeg er ikke sikker på om han ville ha likt å prøve å forhandle med ansiktet der. Og Helga Stene er interessant å ta med. Fordi at den fortellingen vår er en mannsfortelling. Det er mennene som blir arrestert, og det er mennene vi får øye på. Og hvis du leser biografien til Helga Stene, så står det ikke noe særlig om at hun var med i motstandsarbeid under krigen, men det står at hun var flyktning i Sverige fra 1944. Så hun var med. Og de kvinnelige lærerne blir også sagt opp, hvis det også lønner seg. Men de blir ikke arrestert. Det er jo helt et problem når vi snakker om 2. verdenskrig, det er å få øye på damene. Helt frem til i dag. Milorg-sjefen i Oslo i siste del av krigen var kvinne. Kodenavn Olav. Så ikke tar feil. Da seiersparaden skal gå i mai, så får ikke hun delta. Så hun må stå på fortauet og se sine undergitte marsjere og ta imot hyllesten. For dette var for menn. Norges høyeste karrierte kvinne under krigen tok ikke imot medalja. For min mann syntes ikke jeg skulle ta imot slikt. Først etter at han la inn årene, så fikk hun medaljene sine. Så det er viktig å legge merke til Helga Stene. For det er så få i lærerreaksjonen. Utmeldelsen skrives da på den måten her. Det blir skrevet av skolefilmkomiteen.
Og det sentrale her vel at det strider imot min samvittighet. De lager det jeg skriver her, det går ut den 14. februar. Den 20. februar skal alle lærere ha skrevet under på det dokumentet her, med fullt navn, dato og sted, og legge det i postkassa. Hvordan fikk de til det på 6 dager, å få det ut til hele kongeriket? De brukte ordonanser. Opp Gullbrandsdalen fikk de tillitsvalgte beskjed om å møte på togstasjonen når nordgående NSB kom. Så fikk de overlevert en fyrstikkeske med dokument pent sammenbrettet inni. Det samme skjedde med Hurtigruta. Så de får det ut veldig fort. Og så gjelder det å få lærerne til å underskrive. Det var ikke nødvendigvis enkelt, tror jeg. Den 20. februar. 3 000–4 000 brev per dag. 12 000 og 14 000 sendte utmelding. Under fullt navn og adresse. De vet ikke hva som skal skje. Det er ganske tøft. Men jeg tror nok at en del av dem som skrev under, var under ganske stort press. Ja, men jeg har kone og syke barn. Jeg har vist at du har ryggrad og skriver under. Og de fleste gjør jo det da. Skriver under. Det går helt under radaren til nasjonalsamling. De aner ikke hva som foregår. Et fabelaktig hemmelighold. Eller en veldig undervurdering av lærerorganiseringen. For den effektiv. Det gikk dårlig i Kristiansund, for de fikk ikke tak i et illesvalg der. Det fikk de ikke i Ålesund heller, men det er Sundmøre, så de sendte en egen ordonnans ned til Oslo for å få vite hva som skulle skje. Men det virker. Jeg synes det er fabelaktig, og jeg vet ikke hvordan de har fått dette, når de ikke kan bruke telefon, fordi at de frykter at de var avlyttet. Det kommer ikke som noe bombe. De trekker 2% av lønna, de øker trekket. De henvender seg til Oslo, unnskyld til London, med spørsmål om å få penger. Gunnar Skjønstøby forteller at han får beskjed fra Oslo om å dra inn i Norges Bank og se om han får ut trykkeplatene for sedlene. Og Skjønstøby sier at det var greit, for jeg kjente noen i Norges Bank, så jeg bar dem ut i en ryggsekk og sendte dem til Sverige, hvor vi trykte opp det beløpet vi mente vi trengte. Og så sendte vi trykkeplatene tilbake til Norges Bank igjen. Jeg tror ikke ledelsen vet at de har vært bort. Og de opprettet da det de kaller for jøssingkassa. Lærerne sier krisekasse, for de vet jo ikke hva som skal skje. De vet jo ikke hva NS kan finne på nå. Men de regner jo med at de mister jobben. Og jeg synes det der er måten det gjøres, det å få folk til å skrive under med fullt navn. Det er ikke vi lærere som aksjonerer, det er hver enkelt lærer. Stand and be counted, som det heter. Og aksjonsformen er slik at det tvinger frem svar som alle ser. Det første departementet gjør da er blindselsferie. En måned, det var så lite ved, skyldte han på at vi måtte stenge skolen en ekstra måned mens de fikk tenkt seg om. Og som han sier, hva slags rett har du? Hva slags rett har NS? Det er vanskelig å legitimere det her, annet enn med at det er vi som har makten. Den sterkeste makten har kanskje også en form for rett, spør Putin. Og jeg mener NS fremstår som argumentativt uformuende. De går rett over på vold med massearrestasjoner. De arresterer 1100. De var såpass ivrige at de arresterte 1300 faktisk, men de reduserer tallet igjen da. Du ble for mye, så du får gå igjen. Et par plasser så nekter lensmannen å være med på det. De blir avsatt tvert, og læreren vedtar at avsatte lensmenn dekkes av lærerkassa.
De settes i flere leirer, og de blir ikke utsatt for tortur, men de blir utsatt for straffarbeid, lokkemidler, kryp gjennom våtsnen i dressen din, hvis du skikkelig skinnvåt, og så spørsmålet, kan du ikke bare skrive under her nå, så slipper du? Kan du freise hjem igjen? Men det er ikke sikkert det den måten du overtaler folk på. Det kan hende at det går en faen i noen av. Det er Emil Herje, en av dem som her er arrestert. Født på Grip og vokst opp på Sula. Han skrev sånne spennende guttebøker. Og lærer i Trondheim. Jeg tror han ender opp som rektor på Åsveien. Men her er han arrestert. Han ble ikke sendt til Finnmark. Så det 500 leirer ombord, og de skal nordover på straffarbeid, heter jeg. Det kom en pulje til, så de var til sammen 650 som ble sendt nordover. Og hele tiden spørsmålet, kan jeg ikke tenke deg å skrive under noe, så slipper du. Og etter hvert sier en del som slipper, som skriver under, som sier at ja, men vi har jo fått vist frem makta. Vi vet jo alle at en underskrift under tvang ikke er så viktig det. Så det er greit det her. Vi kan reise hjem nå. Noen reiser hjem ganske tidlig, men de fleste blir værende der. De bor forresten sammen med russiske straffanger, så de får sett at det er dem som har det verre også. De får en god del hjelp i Finnmark, sier de. De er spent selv i båten det trangt ombord. Det var en gammel hurtigrute som hadde 250 manns kapasitet. Nå var det 5. Og de smugler ut rapporter. Og det blir jo kjent hva de holder på med. Det er en fabelaktig måte å avsløre makta på, så hva de gjør. Kirkenes-gjengen, eller Gartner-gjengen. Det er faktisk en med pipe i bakgrunnen her, så helt magert kunne det ikke vært da. Enkelte politifolk, og veldig hyggelig som de sa, de snudde seg alltid bort hvis det kom sivilister bort med mat. Mens andre var mer nidkjær. Slitende karra. Tyngre når de reste opp. Lettere når de reste oppover. Nå kommer kavaleriet, eller kirka, inn. Denne synes jeg er så vakker. Det er Gustav Ølén, biskopen i Stockholm, stadshus, den 17. mai 42. Så jeg synes det er så vakker at hvis jeg leser den, så dugger jeg på innsida av brillene, så jeg må ikke lese selv. Så han bygde dem ut opp og kikket på. Det var en praksis som vi hadde lagt oss til på 20-tallet, hvor bygde folkets krisehjelp når det var tvangsaksjoner i bygda, så møtte jeg ofte folk opp og kikket på. Stod bare med hender i lomma og kikket på, når det skulle bys. Det var ikke enkelt å slå til seg en gala når resten av bygda stod og kikket på. Så de fleste gala ble ikke bud på. Jeg tror det er godt for mange lærere når bygda møtte opp. Og en lærer forteller jo da, den gangen kunne lære tysk også, at det er en tysk soldat som sitter og at læreren mine har gjort det, så kanskje vi hadde slått den. Store oppslag i allierte og nøytrale land. USA, look to Norway, Schweiz, Sverige selvsagt. Jeg har ikke letet så nøye det mulighet til nevnt i andre aviser også. Så kommer kirka. Første påskedag, naturligvis. Slår prestene til fra alle prekestolene. Med kirkens grunn. Dette står vi på.
De støtter lærerne direkte og går over til, til å si at vi, her, at vi nå er, ser konturer av, av en demonisk stat. Så legger de rembedene sine, og 699 av 645, det ikke så verst, det gått over 90%, det blir uten lønn. Og nå har du lagt deg ut med ganske interessante grupper i samfunnet, i bygda, de store kulturbærerne, pressen og læreren. Vil ikke jeg være med på dette her? Og jeg mener at her er holdningskampen faktisk tapt. Her er det ikke... Det er ikke mer å vise frem her nå. Det eneste vi har å bygge på er den rene makten. Jeg vil og du skal. Und bist du nicht willig, så brauch ich gewalt, står det hos Goethe en plass. Er du ikke villig, så bruker jeg vold. Nå vet folk hvem de har å gjøre med hvis de ikke viser det fra før. Kanskje det flotteste øyeblikket, det når skolene åpner igjen. De åpner før sommeren. Mens kirkenesgjengen sitter, så stiller alle lærere opp i klasserommene. Han kan ikke, uten å svikte sitt kall, lære noe som er i strid med hans samvittighet. Kollegaene mine sitter fengslet. Vi firer ikke. Jeg synes det tøft. Og igjen, det her også er jo ting som alle lærere har fått, uten at de har makta å stoppe det. Alle som er avsatt dekkes av lærerkasse, og det er faktisk penger i kassa. Hvis ikke kunne jeg kanskje trykke opp mer. Så gir de opp. I september, de første lærerne sender sørover, og i november er læreren tom. Fin fortelling om hva slags stilling de har. To mann går i land for å tigge mat, men de får jo ingenting. De har ikke noe mat, det er andre folk. Og så er det noen som finner på å spørre dem. Da. To karer, skjeggatt og fillatt og mager. Hva slags karer er dere egentlig? Vi er lærere her. Kjem fra kirkenes. Stille i 7 sekunder mens informasjonen prosesseres. Men hva farsken? Og så en regle som sikkert ikke gjør godt i vestlandske lærerøra. Dere måtte ha vært sagt det før. De hadde mat langt nedover kysten. Han forteller jo at flere plasser så må vakten jage unna fiskeskytter som kommer opp under skuddsida. Skal dere ha kokings? Sløyd og haugkappa. Men han får ikke lov til å ta imot. Men det er på en måte du seiler på en slags anerkjennelsesbølge her. Og det er også folk som når de skal i Gudbrandsdalen og toget stopper for å sette av en av læreren. Så er det en del som forteller hvordan det var å få hjemmebakt kake. Kokte egg og melk. Det er dem som står og inntar, kikker på. Her er Quisling. Dere lærere. Dere lærere har ødelagt alt for meg. Det finnes ikke straff streng nok for det dere har gjort. Og han mente det. Og han ropte så høyt, så en del av dem som stod utenfor, at de trengte ikke å gå inn i skolen for å høre hva han sa. Quisling var rasende. Men det er jo en erkjennelse av nederlaget. Tenk å ha ødelagt alt for Vidkun Quisling. Kan du få mer skryt? Alt er ganske mye. Og holdningskampen er redningsløst fortapt. Du kan godt holde på lærerne, men det spiller ingen rolle. Du har tapt kampen. Og de fleste som nå reiser hjem, de har skrevet under nå.
for at de skal være snill. Men som sier, vi kunne jo gjøre det, fordi at det var jo så, vi var jo under tvang. Så den underskriften tålt vi. Så det 42 her, som året. Det går ganske fort. Det skjer en del av fortellingene som skrives om det her, skriver om hvor hardt det var å være i kirkenes gjennom vinteren. Men det var de ikke. De var det ikke gjennom vinteren. De kom hjem før skarpeste vinteren. Var det noen som ikke skrev under, som nekta konsekvent? Ja, det var noen. Ikke faen om å skrive under. De havna i Tyskland. I Kirkenes, noen som ikke tålte fangenskapet. En mann som ble drept i en ulykke. Lossa en båt, tatt ned i rommet. Men ellers så går det jo egentlig ganske greit. Det er også lov å understreke at selv om vi nå beskriver NS som hjelpesløst og brutalt, de arresterte ingen lærere over 60 år. Og ikke kvinnelige lærere. Så en slags standelse må vel kunne si at det var likevel. Da vi tilbake hit igjen da. Jeg synes det veldig fint å fortelle den fortellingen her, fordi at svaret er jo nei, læreren skal ikke være lett å lede. Vi skal forbeholdes retten til å tenke selv. Selv om vi i dag ikke er utsettet for den typen illegal makt som 42 lærerne var utsatt for. De av oss som har levd så lenge at vi gikk på skolen på 60-tallet, vi husker jo enkelte plasser at det gikk en eldre gubbe, synes vi i hvert fall han var da, i blå lagerfrakk. Han var i Kirkenes. Kudda ikke med han, altså. Tusen takk, Nils, for en intens fortelling som det viser seg at veldig mange ikke har kjennskap til. Nå har vi hørt historien. Hvordan står det til med vår evne til kritisk tenking i dag? Unni Eikeseth har i mange år vært vitenskapsjournalist og programleder i Newton i NRK. Hun er opptatt av hva slags naturvitenskapelig kunnskap dagens elever trenger for å delta i et demokratisk samfunn og ikke bli lurt av propaganda. Unni er første lektor i naturfag ved Institutt for lærerutdanning ved NTNU. Vær så god, Unni. Scenen er din. Ja, nå har vi hørt denne dramatiske historien, og jeg er jo altså naturviter, sant? Men jeg er jo altså samfunnsinteressert. Og jeg må jo si det at jeg hadde jo aldri hørt om denne her historien her. Og det er egentlig bakgrunnen for at jeg er her, rett og slett. Fordi jeg kom over da... ja, skal vi se, det var den, ja. Skal vi se, her. Denne her, vesle pamfletten, kom jeg over i bokhylla hjemme hos oss da, fordi det var da mannen min har vært medlem av folkereisning mot krig da, så det er noe som vi har hatt liggende i bokhylla, og så tok jeg det fram en dag, og så begynte jeg å lese, og da fikk jeg jo nettopp lest denne her utrolig dramatiske og fascinerende historien fra da, altså, lærere sin kamp mot nazismen. Og jeg har jo jobbet som lærer, og jeg har jo tatt lærerutdanning, og jeg bare, hvorfor i alle dager har ikke jeg hørt om denne her utrolige historien her? Og jeg ble jo også så fascinert, sant? Altså, for dette her er jo så viktig. Her stoppet jo norske lærere. Det hindret at norske ungdommer ble utsatt for nazi-ideologi i skolen, rett og slett.
Det är ju otroligt viktigt. Så jag blev lite sån varför har inte jag hört om den här historien här? Och inte minst då att dessa här lärarna de klarte det här utan att tyta vapen. Som Nils har fortalt så var det ju få som dödade. Och det tänker jag är ju ett jättebra att det klarte att jobba sånn som det här utan att tyta vapen och berge så många liv och samtidigt också klara dina otroliga bragden det och sørge för att Quisling då gick på någon och ockupationsmakten gick på någon såna tap då. Så den här pamfletten den var bara otroligt bra för mig I alla fall. Jag syns det var fantastiskt lesestoff och förresten så ligger den bak här nu I ett ny upptryck. Så de som har lust att ha den efterpå kan bara ta den. Anbefaler att läsa den. Helt otrolig historia. Så jag tänkte alltså då varför har inte jag hört om det här och så tänkte jag också att plötsligt så skönt att nu är det ju snart 80 år till så då fant ut det här må jo vi markera och då kan vi ju samtidigt få fler till att bli känt med den historia. Och så är det nog en kollega som lite sån syrlig bara ja ja okej nu har Unni hört om den här lärarreaktionen sant och kanske andra kan lite om det här då. Men när jag uppdagar det att det är otroligt många väldigt folk som jag känner som har väldigt mycket kunskap som heller inte har hört om det här så jag tror inte det är bara mig då rätt och slett. Jag vet inte hur stämmer det här som sitter här men det är nog flera då som inte har hört om den här och någon läste nyligen en bok som jag tänkte och ger en sån lite grann pekepinn på varför är det så otroligt viktigt och på något sätt reagera något sånt som norska lärare då gjorde. Varför ska du reagera och inte då finna dig och utsätta elever för nazi-ideologi? Det hade ju kanske varit lättare för dig att bara jatte med. Så här Primo Levi, för övrigt alltså en överlever från Auschwitz och kemiker faktiskt som skriver väldigt gott om flera tema. Men han säger ju då om de här som människor som utförde den här meningslösa våldet I Auschwitz så skriver han ju rätt och slett att det har ju ganska enkelt I flera år blivit underkastat en skola hvor den rådande moral var blivit snudd på hodet. Och att I en totalitär stat sånn, så är det så att uppdragelsen den möter inte på någon form för hindring. Det syns jag var lite tankeväckande och intressant att ha med sig nu I den tid vi lever I nu också för varför då kan en ju tänka varför ska vi egentligen kunna något om det här idag kanske det är grejt att ingen känner till den här historia. Och mitt svar I alla fall är att nej men det är ju inte grejt vi måste ju kunna något om det här. För det första så är det ju faktiskt en viktig del av historia. Det är faktiskt sån att så många lärare då alltså som Nils sa här alltså kanske så många som 12 000 av 14 000 lärare på den tiden här protesterade och nekta att bli inlemma I den här nya lärarsambandet. Och det är alltså gjorde att Quisling och ockupationsmakten gick på ett stort tap. Och det är ju viktigt att kunna komma och viktigt att kunna komma att det var inte bara gutta på skauen som gjorde en insats sant? Men det var faktiskt också då en yrkesgrupp som lärarna som stod emot det här. Så det är en ting, det är en viktig del av historien vår. En annan ting är ju att det har ju blivit hyperaktuellt nu är tanke på hur det är I nabolandet vårt för exempel och då hur vi ser att lärare där ja de får då besked om vad de ska undervisa och det är och ungdomarna och barna som växer upp där får ju alltså då ett världssyn som då är rätt och slett inte ja det är inte ett fritt samfund I det helt att det här då. Så jag tänker det är väldigt aktuellt då. Det här må vi rätt och slett kunna nog om och det må vara tänker något som vi vanliga folk kan lite mer om. Så hur ska vi egentligen då klara att få det här till att bli en del av allmän kunskapen? Och då tänker jag att
Altså, vi blir jo aldri lei av krigshistorie. Det jo, altså, det jo filmer, tv-serier, hele tiden. Vi jo inne i en bølge nå, sant? Altså, kampen om Narvik som skal vel komme på kino, sant? Og det det store, store filmproduksjoner som, som i gang nå, og vi har jo ikke så lenge siden vi hadde en stor serie på tv-serie på NRK, og det bøker, så det veldig mye om krigshistorie. Men altså, kom den historien her? Den har ikke blitt så mye fortalt da. Og skolen også, selvfølgelig, veldig viktig for da, hva er det som vi faktisk sitter igjen, vi vanlige folk, altså allmennheter da. Så la oss se litt på hva er det egentlig som, hva er det egentlig som rører seg her da? Hva er det egentlig som, hva vet vi om lærere, aksjonen og hva som foregår av kunnskapsutvikling og sånt på det her. Og da jo forskere som faktisk har sett på det her, en Vegard Kvam som professor ved Universitetet i Bergen, han har jo da tatt en kunnskapsgjennomgang og sett at for eksempel altså, rett og slett forskning på sivil motstand har rett og slett fått mye mindre oppmerksomhet da, enn da væpnet motstand. Så det ikke bare sånn at at vi på en måte uvitende, men det rett og slett sånn at forskerne har sett mindre på det temaet her, så det jo behov absolutt for mer forskning på dette her temaet. Så det en ting, men det nå i hvert fall heldigvis, blant annet også Vegard Kvam, han har jo da kommet med et bidrag her og skrevet om skolefronten, og så har vi Nikola Karcher som også har skrevet boken i 2018. Så de siste 10 årene har vi i hvert fall fått noen forskere på banen som har da kommet med 2 interessante bøker der de forteller mer om denne her historien om læreraksjonen. Da. Og noe da vi også vet fra den boka til Vegard Kvam blant annet, er jo hvor viktig det med kunnskap da, for å i det hele tatt være i stand til å ha en sånn beredskap som da norske lærere klarte å mobilisere sånn som de gjorde. Nå viste jo Nils da til at Helga Stene og søstra Åsta Stene var vel også involvert her. Blant var noen av de som kunne tysk, sant, og som hadde fulgt med på tysk politikk og skolepolitikk. Og ikke minst da Einar Høygård, som var veldig sentral og som hadde altså da som kunne tysk, sant, og som hadde jobbet i Tyskland, og han hadde jo sett utviklingen og var da på en måte veldig beredt når dette her når altså Norge ble okkupert. Da hadde han jo med seg erfaringer fra Tyskland og visste på en måte hva som var i vente. Så det jo viktig å ha med oss også, at hvis vi ikke kjenner noe til andre land og vet hva de, hvordan utvikling og hvordan utviklingen har vært der, så er en kanskje heller ikke så liksom, i stand til å forstå hva det her er. Og personlig i hvert fall så kjenner jeg jo litt på hva vet vi om våre naboland da. Kanskje da særlig Russland for eksempel. Hva vet vi om hvordan dette her har vært de siste årene og hva... Ja, hva slags ideologi som ble undervist og sånt der da. Så det her var jo, han var veldig, veldig viktig. Og for øvrig, Einar Høygård, han gikk jo selvmord i 1943 og hoppet ut av et vindu i Victoria terrasse for å da ikke røpe navn ja, på folk som han kjente fra motstandskampen da. Ja, skolen jo veldig viktig. Men hva lærer en egentlig om læreraksjonen i skolen i dag da? Og da har vi i arbeidsgruppa som har jobbet med det her 80-årsminnet har kikket på en lærebøken nå fra den nye altså fagfornyelsen. Og da står det jo mye om 2. verdenskrig, naturlig nok, som jo et viktig tema. Men det altså veldig lite om læreraksjonen. Gjerne nevnt i noen linjer hvis det nevnt i det hele tatt. Da. Så her kan vi jo bare oppmuntre på en måte, og oppfordre til, og nå skal en jo lage digitale læreverk, og det kan jo en i større grad revidere og endre. Så her må det jo være mulig å få inn mer av denne her historien,
For den jo kjempeviktig, men også så det jo faktisk veldig relevant for elever å lære om noe som så tett på deres hverdag. Det jo noe du kan sette deg inn I og forstå. Dette handler jo på en måte om min hverdag, sant? Altså om lærerne den gangen, og om det de skulle lære på skolen. Så jeg tenker at det må jo være faktisk veldig spennende historie å lære om også. Så her må det jo være mulig å få inn mer, tenker jeg. Noe som var veldig spennende å finne ut egentlig, I det arbeidet vi har gjort her inne, når vi har sett litt på da, lærereaksjonen I 1942, det jo det at disse her metodene som lærerne brukte under 2. Verdenskrig, det jo knallgode, altså knallgode metoder for ikke-voldelig motstand. Og de, mange av de metodene har jo blitt beskrevet I dette her I denne her håndboka fra From Dictatorship to Democracy som da skal være spredt blant dissidenter I en god del land og skal være da viktig inspirasjonskilde for flere sånne fargerevolusjoner og den arabiske våren blant annet. Selvfølgelig ikke kun de norske lærerne, det jo selvfølgelig ikke-voldelig kamp har jo vært mange plasser, men også altså, metoderne som norske lærere brukte med stort hell. De har endt opp I den handboka der. Og det synes jeg I hvert fall utrolig fint å vite, selv om ikke vi kjenner kanskje så masse til det her, så har det altså hatt stor påvirkning til andre land også da. Ja, så da tenkte jeg det, og avslutte med sitat fra han samme Primo Levi. Fordi vi trenger denne kunnskapen for å på en måte ja, være litt sånn kritisk og være litt sånn beredt, tenker jeg. Og det skriver han også, altså sant, svært få land kan være sikre på at de immune mot en fremtidig voldsbølge, avla fram av intoleranse, maktbegjær, økonomiske årsaker, religiøs eller politisk fanatisme eller rasemotsetninger. Dermed vi nødt til å skjerpe sansene våre. Og det tenker vi har ikke vondt av oss å være litt grann skjerpa. Så det håper jeg I hvert fall at vi kan få med oss nå når vi minnes lærerne som var stod på og hadde den aksjonen sin I 1942, at vi kan ta med oss noen av deres ja, kritiske tankegang inn I dagens tid. Takk for meg. Vi har nå hørt om hvilke utfordringer og verdivalg lærerne sto overfor I 1942. Hva dagsaktuelle utfordringer og verdivalg for lærerprofesjonen som står overfor I dag? Gunnar Grut vil snakke om noen av våre dagers utfordringer belyst med eksempler fra læreplan og læremidler. Stikkord terrorbekjemping og digitale persondata. Hvordan kan dagens lærere navigere for å skape kritisk medborgerskap som gjør eleven I stand til å møte demokratiets utfordringer? Gunnar statsviter og leder samfunnsfagseksjonen ved Institutt for lærerutdanning, som altså markerer sitt 100-årsjubileum I år. Vær så god, Gunnar. Scenen din. Ja, skal vi se. Det her temaet, dagens utfordringer, og litt søkt å begynne å snakke om at vi har utfordringer tilsvarende det man hadde I 1942, Men jeg trekker det litt etter håret, og så sier jeg at ja, vi lærere har utfordringer I dag også, som vi nødt til å tenke gjennom, og prøve å eksemplifisere det gjennom et par eksempler. Det bildet her symboliserer det at demokrati kommer I bølger, ikke sant? De går sånn, og så kjenner tilbake. Det ikke noe som kan ta for gitt, eller du kan ta for gitt at det vil være noen tilbakeslag en gang imellom. Og hvis ikke folk våken, så kan ting skje kanskje bak ryggen på oss, kanskje fremfor øynene våre, uten at vi egentlig vet det. Og det veldig mye skifter som foregår nå I samfunnet,
Så jeg tenkte på å se på et par punkter I læreplanen, samfunnsfaget sin læreplan, altså all læreplan I skolen jo ny fra 2020. Det kom en ny digital læreplan, og skal se på to dimensjoner. Det ene dreier seg om politikk og makt, hvor det kom inn, og da læreplanfestet at samfunnsfaget skal bidra til at elevene kan delta og videreutvikle demokratiet, og så forebygge ekstreme handlinger og holdninger, og også forebygge terrorisme. Og på økonomisiden, vi skal utvikle et digitalt medborgerskap. Se litt på her når jeg har klippt unna litt. Og så skal vi forebygge terrorisme. Skal det være jobben til samfunnsfaget? Og hvordan skal vi jobbe med det I så fall? Hva kan lærerne gjøre? Hva bør de gjøre? Skal det rapporteres hvis du har en elev som begynner å uttrykke holdninger som ekstreme, radikaliserte I klasserommet ditt? Hva gjør du da? Går du I dialog? Eller begynner du å rapportere? Og når skal du rapportere? Og skal læreren sin jobb være å rapportere til sikkerhetspoliti eller etterretning eller I det hele tatt? Hva slags handlinger skal vi foreta oss I lærerprofesjonen I forhold til deg? Som Martin Schøen, som skulle vært her I kveld, sier, skal jobben til skolen være å sikre samfunnet mot utrygge elever? Eller skal jobben til læreren være å sikre klasserommet for alle og gi et trygt oppvekstmiljø, et trygt miljø hvor man kan utforske meninger, danne seg meninger som kanskje ikke helt mainstream, men som bidrar til å utvikle tankene. Og så stå I dialog med sine elever og med andre I samfunnet. Nå har jo denne læreplanen her, som Nils tidligere påpekte, en demokratisk forankring. Men kan det være sånn at vi lar læreplanen få for mye å si? Altså, skal vi drive og bekjempe terrorisme gjennom sikkerhetsmålsettinger? Eller skal vi jobbe på andre måter med å sikre samfunnet? Altså, en snever sikkerhetstenking kan utarme en del av det grunnlaget som vi trenger for å få folk til å tenke litt bredere på samfunnssikkerheten I en sammenheng. Og på den andre siden, det her da, altså, det her dreier seg om politikken, og dermed hva staten gir av oppdrag til læreren. På den andre siden, økonomien og markedet, fordi det digitale medborgerskapet, det dreier seg om det vi alle gjør, sosiale medier. Norge et av verdens mest digitaliserte samfunn, gjennomtrukket av smarttelefoner og smarte løsninger. Kort, vi legger en spor overalt. Og hva slags kritisk kompetanse har lærere I forhold til nettopp de her forholdene? Hva skal læreren sitt oppdrag være der? Skal det være å rapportere, kanskje ikke åpent, men også bringe elevene inn I den digitale sfæren, pushe Facebook, pushe ulike sosiale medier, pushe Google Classroom til elevene? Hvor blir det av dataen til elevene om hva de foretar seg, både I skole og på fritid? Det spørsmålene bør kanskje stilles, og jeg skal se litt nærmere på det. Skoledata, det her et anslag basert på det vi vet om de 10 største kommunene I Norge, altså godt og vel 190 000 elever, og hvordan det fordeler seg I forhold til de ulike plattformene da, I denne plattformøkonomien, den digitale økonomien. Og vi ser at Microsoft egentlig vinneren, you bring your own device, og så har Office-pakka der, og Microsoft pusher skoler og andre digitale løsninger, og får etter hvert et større og større markedsandel.
Vi har også Google Classroom med Chromebooks som foregår, og vi har en del iPader som ut i bruket. Hva skjer med de dataene som elevene bruker? Ja, vi vet at kommuner jobber med å sikre data skal ikke lagres i USA, data skal lagres i Europa, data skal lagres i Norge. Men hvor mye vet vi egentlig om måten elevene blir sosialisert inn som brukere i et økosystem, digitalt økosystem, og blir da kanskje konsumenter, bevisst eller ubevisst, i forhold til den her infrastrukturen. Vi vet kanskje ikke nok om det, men vi vet at altså, mange tenker at når jeg har sagt noe, og Siri eller Alexa, altså noen av de her Amazon eller Apple sine lyttende og kunstig intelligens infiserte duppeditter, du har dem hjem, og så har du sagt at du vil ha nye persienner, og så dukker det opp nye persienner i feeden din, og så blir folk mistenksom. Men det litt mer raffinert enn som så, veldig mye av det her, fordi at Oracle, som et stort databaseselskap, og du har flere andre databaseselskap, som hele tiden lagrer hva du driver med på nettet, og setter din digitale tvilling inn i en database, og etterhvert vet mer om deg enn du aner selv. Det er jo for så vidt gammelt nytt, men det at skolen pusher så hardt de her digitale hjelpemidlene, det kanskje noe lærerstanden bør tenke nøye om, og kanskje skolere seg opp i forhold til. Når vi ser antall elever i grunnskolen, da, som får etter hvert sånne digitale profiler, kanskje bør lærere tenke litt mer over akkurat den biten der. Så jeg tenker at vi har to makter, statsmakter og pengemakter, hvor lærerne, som da en slags sånn offiserer for sivilsamfunnet, så fredensoffiserer, bør posisjonere seg kritisk i forhold til både statsmakt og pengemakt. Og de utfordringene vil dreie seg om hvordan vi danner ikke et digitalt medborgerskap, men et demokratisk medborgerskap som er bærekraftig for fremtiden. Og tenk NN der, det ikke Nils Nåstad, men det en som vi ikke har gitt navn til. Det kan være deg, det kan være meg, det kan være vi to. Sånn? Men de her figurerne som i dag blir stilt spørsmål, skal vi rapportere, skal vi bidra til overvåkinga? Altså hvis du lærer, ikke sant? Skal du bidra til overvåkinga av dine elever til statsmakten? Det et aktuelt dilemma. Skal du bidra til at de her algoritmene som selskapene bruker, blir, og de syndikerte feedene, altså de her strømmene av data som hele tiden er over oss, og som på smarttelefonen din, skal du bidra til at de kommer sterkt ut i et system som hemmelig til dels, lukket og skjult for oss? Eller skal vi prøve å tenke kanskje, og nå tenker jeg sånn som læreren tenkte en gang igjen i 42. Altså, vi må ha noen kardinalpunkter. Vi må ha noen punkter som vi kan orientere etter når vi ser hva som bra og hva som dårlig i forhold til hvordan vi jobber med å bevisstgjøre og ansvarliggjøre våre elever i sammenhengen. Skal vi sørge for at det ikke blir en sånn enveis rapporteringspil opp til statsmakten fra klasserommet, men at klasserommet blir et sted for argumentasjon og for dialog og for saklighet, hvor elevene kan være trygge på at de blir tatt på alvor og kan utvikle sine ideer. Skal vi se på, i forhold til denne digitale pengemakten, da, hvordan vi kuraterer faktaopplysninger, velger hvilke fakta vi vil bruke og ikke bruke, hva som kvalifiserer, hva som et kriterium for fakta. Tenk på Bellingcat, tenk på hvordan man jobber med å finne ut av hva som foregår nå i Ukraina, hva som ligger under deg.
gjennom åpen kilde etterretning, og hvordan man utvikler kritikk på det her feltet i et system da, hvor i stedet for at det piler som, eller strømmer som går opp til de mektige, eller fra de mektige og ned til oss, gjennom kartlegging, at vi sammen trekker opp en mer bevisst profil i forhold til det her, sånn at vi får et system som mer transparent, altså de her algoritmene, det bør være større transparens i forhold til hvordan de foregår, men at vi samtidig får fram systemer for sikring som gjør at vi vet hva som foregår i samfunnet. Et åpent samfunn med mulighet for dialog og kritikk. Og konkret i klasserommet, helt på slutten tenkte jeg skulle ta med en ting som vi kan tenke på som lærere. Hvordan møter vi hat som oppstår på nett eller i klasserommet? Ofte er det sånn at en fysisk ukultur i et klasserom, i et skolemiljø, det spiller over i nettet. Så ukulturen som er fysisk hos oss, iblant oss, den viser seg også, ytrer seg på nettet, og du får sosial mobbing og den slags. Sånn at hatytringer med skikane, trussel og typisk karakterisert ved at man har liten respekt for motparten, og ikke holder seg til saken, og jobber med useriøs argumentasjon. Utfordringen til lærerne blir at det som mobbing i en sammenheng, det blir trolling i en annen sammenheng. Og at man bevisst hele tiden, når man driver den businessen der, og man driver sånt i et skolemiljø, et klassemiljø, så tåkelegger man sine egne motiver, og man tåkelegger sitt eget ansvar. Og sånn kan vi ikke ha det i skolen. Så lærerne må være dem som kommer med motsnakk, som gir støtte til dem som blir utsatt for utfordringer, og som gir oppreisning gjennom å løfte opp dem som sliter. Og måten man gjør det på, den responsen som man gir, må være i respekt, også for den som har denne ukulturen iboende i seg. For vi har alle det her, denne spiten, niden, alt det trasige, det bor potensielt i oss alle. Men vi må sammen jobbe med å skape en kultur som stopper opp det her. Og da må vi jobbe i respekt for andre. Og vi må holde oss til saken. Det må læreren lære elevene. Og vi må lære oss å argumentere helt konkret. Og det tror jeg egentlig det vi trenger å vite som lærere. Jobbe for relasjoner. Jobbe for en åpenhet i forhold til argumenter. Jobbe imot skjulte praksiser. For på den måten så bygger vi den grunnmuren av tillit som demokratiet vårt trenger, og som gjør at vi kan møtes som medborgere, et uenighetsfellesskap, ja, men at vi lærer oss også å jobbe saklig med hverandre, slik at vi får bølgen til å gå rett vei. Takk for meg.